Et maintenant, on va faire la chanson la plus difficile de toute la soirée. En fait, parce que, comme vous avez peut-être remarqué, on chante en anglais, on chante un peu en français, on essaie au moins. Et on n'a pas chanté en suédois. Non, je pense pas. Mais là, on va faire le plus difficile. On va chanter en danois. Oui, en fait, on a des vrais danois dans le public, au moins une danoise. Et j'espère qu'elle va nous pardonner. Jeg kom til verden på femte sal. Min far tog til min mor var normal. Jeg skjøt ham væk, visker mor til meg. Hva gør vi nu, lille du? Jeg gikk i skole i mange år. Og på fabrik. Jeg fører sted fra sted til sted, og gærens løse fåle de fløjtede sang. Hva skal vi hen, lille du? Ja, hva skal vi hen, lille du? Gikk jeg opp til ministeren og sa: Du der, følg hatten og ta hatten ut av. Man kan ikke se at det vil gå fullstendig agurk. Så hva gør vi nå, din gærne skurk? Ja, hva gør vi nå, min gamle skurk?